Der skal du bade. Da kan du gå inn på badet. Ja, kan du gå inn på badet? Bare gå du. Bare gå inn på badet. Ja. Nei, du skal inn på badet. Så kan du bare gå i dusjen, vet du. Bare ta deg en tur i dusjen. Er du klar for å dusje? Hæ? Ja, så bra.